Hva heter dere? Siri og Per Alfred. Hvordan synes dere det gikk? Det gikk bra store deler, så vi klura litt med tekniske, men ellers så var det helt perfekt. Er det første gang dere sykler Birken med tandemsykkel? Nei, det er femte gangen. Ja. Har dere noen gang syklet Birken med vanlig sykkel? Ja, det har vi. I mange år før det. Skjedde det noe uforventet underveis? Nei, uforventet. Det er jo sånn, kjede hopper av, vi må av sykkel. Det er jo sånn som man må regne med. Ellers var det ikke uforventet. Nei da, det var helt topp tur. Ja. Så dere er fornøyde? Ja da, vi må være fornøyde. Ja. Vi konkurrerer ikke med noen andre enn oss selv.